Seriemester Stabæk stilte med sitt aller beste lag da de gjestet Alfheim, men medaljejaktende tromsøværinger viste muskler på Alfheim. Tromsø står æresvakt for seriemester Stabæk, men har også sine egne helter å hedre. Sigurd Russfeldt og Steinar Nilsen kan krone sine TIL-karrierer med bronsemedalje. Men Janne Jønsson sparer ikke på kruttet og topper mannskapet, selv om bæringene skal spille cupfinale neste helg. Gjestene tar kommandoen i innledningen. Daniel Landskog skyter, Sjadramovic redder. Ballen havner hos Johan Andersson, men den målfarlige svensken treffer ikke godt. Godt treffer heller ikke Vegard Pahl Gunnarsson med sitt forsøk på en støttepassning etter 9 minutter. Medaljejagende tromsøværinger stormer mot mål. Ja, så får Tromsø en gratis mulighet her ved Limpere. Det er 3-2. Limpere trekker utover, og så kommer innlegget. Det er offside. Ja, det er ikke offside på Knarvik. Den skåringen er godkjent. Og det er 1-0 til Tromsø. For vi har spilt i 10 minutter. Og aggressive TIL-gutter presser fram flere Stabæk-feil. Her får de en ny mulighet med Limpere som skyter like utenfor. Så er det Keller som roter det til. Her er Russfeldt avsluttet på første berøring. Får han muligheten igjen og blir blokkert. Tromsø er best, men glimtvis viser Stabæks artister seg frem. Ja, Gunnarsson på bakerste, og så treffer han jammen treverket med den avslutningen. Så har Høyland blitt med opp og har store rom på venstre. Innlegget er godt slått, og så er det nesten 1-1. Og vanligvis å sette Nanskog sånne baller som det er. Morten Målskred er et uromoment for seriemesteren, er bevegelig på topp og kommer til 2 farlige avslutninger etter en drøy halvtime. Tromsø med en fortjent pauseledelse. Begge lag tydeligvis fornøyd, for andre omgangen varmer langt færre fotballhjerter enn den første. Gunnarssons frispark som går forbi alt og alle er det farligste som skjer i de første 35 minuttene av andre omgang. Sigurd Russfeldt får en stor sjanse til å punktere kampen og sikre medaljene 7 minutter før slutt, men den notoriske målskåreren går målløs av banen i sin siste tippeligakamp. Målløs blir også tippeligans toppskårer Daniel Landskog, svensken uten trøkk i avslutningene i siste serieomgang. Tromsø slår Stabæk for andre gang denne sesongen og er bronsevinnere i Tippeligaen 2008. Steinar Nilsen med en verdig og imponerende avsked med et fullsatt Alfheim-stadion. Helt fantastisk. Det var en jævlig bra kamp av oss. Vi sto på hele veien. Vi får det resultat vi fortjener, og det kan ikke beskrives hvor deilig det er å ta medalje. Ja, det er, vi må tilbake til 1990 før siste gang det var medalje her på Alfheim. Ja, nei, det er vel fortjent, og vi har stått på. Vi hadde en veldig bra sesong. Vi har hatt en liten down-periode nå, men vi klarer å hente oss inn, og når det virkelig gjelder, så er vi så gode som vi skal være. Hvor gode er Tromsø? Ja, det er et solid kollektiv, og det er et hardt arbeidende lag som er vanskelig å spille mot. I dag kjempet de Stabæk fullstendig ut av stilen, tok de høyt, og det var et Tromsø-lag som vant veldig fortjent. Hvor stor del av æren tilfaller Steinar Nilsen? Så det, med det spillemateriellet de har, så er det veldig vanskelig å forstå at de skulle være med i medaljestriden. Så sammen med Bodø/Glimt og Fredrikstad, så er jo dette her en av de store positive overraskelsene i norsk tippeliga i år. Og det er et sterkt kollektiv, og Steinar Nilsen har passet perfekt inn i dette miljøet der, og klart å fått absolutt det beste ut av det laget der. Hvilke knapper trykker du på som trener når du får sånn restemarked til å fungere som nærmest et supermarked? Ja, først og fremst så har vi hatt et veldig godt defensivt spill. Det er det laget som har slippet inn minst mål i tippeligaen. De har jobbet veldig mye med både det kollektive, men også en mot en defensivt. Og så har de da også fremme hatt en spissduo med Sigurd Røsler og Målskred, som i hvert fall når de har spilt, så har de sett farlig ut. Men vi skal også huske på at de også har hatt ganske mange kamper ute på grunn av skade. Og i det lyset også, så er det kanskje enda mer imponerende at de har stått distansen helt inn og kapret den bronsemedaljen. Jeg vil si det, Tromsø har vært gode helt siden februar måneden på La Manga, sammen med blant annet Fredrikstad og Bodø/Glimt. Og det er som Egil sier, de 4 lagene i toppen der, de har imponert, men så er det da noen av de store lagene som er de store gedigende skuffelsene i årets tippeliga, type Brann, Vålerenga og Lillestrøm. Det er vel den defensive tryggheten som kanskje har vært den største suksessfaktoren til Tromsø. De har vært gjerrige, vanskelig å få høl på, og sluppet inn da færrest mål av alle. Men de har vært en slags sånn overlevingsspesialist. De har alltid klart å kare seg ut av problemer og unngått degradering. Nå er de plutselig medaljevinner. Innleder det en ny epoke i Tromsøs fotballhistorie, eller er dette en episode?
Ja, det er et interessant spørsmål. Nå forsvinner Steinar Nilsen, som har hatt en veldig god hånd med dette laget. Kanskje forsvinner et type, altså vi vet at Sigurd Rushfeldt gir seg, som har vært på en måte den store autoriteten i laget. Kanskje forsvinner en Tore Reginiussen, en Ramovic som har vært god i mål. Og det er vanskelig å få etablerte gode tippeligaspillere så langt nord også, så de har en gedigen jobb, tror jeg Tromsø gjør, for å klare å følge opp den gode prestasjonen her. Hadde Tromsø snublet mot Stabæk, kunne Rosenborg erobret bronsen og en billett til Europacupen. Slik gikk det ikke. I stedet ble kampen mot Bodø-Glimt en enorm triumf for gjestene, og ikke minst Rosenborgs egen Kåre Ingebrigtsen.